Lynnum drar seg fint inn, fortsetter Solum! Og der sitter Magnus Solums nummer tre, og Elverum har da skåret sitt tredje skåre. Og det igjen Magnus Solum som noterer seg for sin tredje skåring. 3-3 for Elverum, og 3-3 for Magnus Solum! Det blir Sandberg. Løpa inn, og der da, mot Solum. Slår den inn der da, Amund Øverby! Amund Øverby skårer på dette frisparktrekket fra Elverum. Og det er så lekkert, så lekkert. Det er Elverum dro på hatten her, og dette hadde ikke Førde ut på forhånd. Nummer tre da. Olsen header inn på tvers. Og Johansen, og der kommer nummer tre! Og Elverum sender Førde inn i til pausa i skam på Elverum stadion. I det de øker til 3-0. De hvitkledde fra langs Glomma spredder. Boks. Det er et stykke han skal kaste der. Glipper det, men det ser ut her. Johansen! Og det går via Førde-spiller. Og rett i beina på Brynjan Lysbo Johansen i det han setter inn Elverums fjerde. Og sitt andre for året.